Ja, nå vi på vei hjem igjen. Det var en knakende fin tur der. Eller hva sier dere, gutta? Ja, veldig bra. Ja, bra det. Ja, det dritt. Ja, vi litt slitne, men vi har hatt tre fine dager og vært i fått stått masse i bakken og ja, det var fint. Ja, bra det. Ja, nå vi på vei til Eilo. Og ja, vi begynte å kjøre for sånn cirka 4 timer siden. Vi har stoppet litt og koset oss litt, men det har ikke blitt mørkt innen vi har kommet hit i hvert fall. Og når vi kjørte så regnet det, nå snør det. Men det lover vi egentlig bare godt for forholdene i bakken i morgen. Målet for turen, det er vel egentlig å kose oss, ha det gøy. Stå på snowboard og stå på twin tip. Prøve å få filmet litt, og ellers se litt hva Geilo har å tilby da, sånn for turister. Ja, det er vel egentlig det vi er her for. Så, over svenske grensen, men tilbake igjen. Noob Radio! For første gang på norske grammofonplater. This is Noob Radio. Don't touch the dial. Taking over the station. I know you love the style. Loving it, loving it, loving it. Witness the Loop Truth Radio Theater of the Air for the first time giving you live surround sound. Get your tickets first act, folks gather round. Yo, live some every go round. Geilo et lite tettsted i Hol kommune med litt over 2000 innbyggere. Geilo ligger midt i Norge, rundt 3 timers kjøretur fra Norges tettest bebodde områder, nemlig Oslo, Bergen og Vestfold. Geilo består av til sammen 39 alpinbakker og 21 større og mindre skitrekk. Bakken kan også tilby 2 snowboardparker i tillegg til en superpark på 130 meter, der det blir arrangert Norgesmesterskap i snowboard hvert andre år. Geilo er et veldig populært hytteområde, men hotelltilbudet er også stort. Tilsammen har Geilo rundt 5000 sengeplasser. Og hvis du ikke har bil eller eventuelt har lyst til å kjøre tog, så går jernbanelinja rett inn til sentrum her. Så det er egentlig ikke verre enn det. Jing jing the bow cutter. The fence gave a fight, but it's like cutting through cold butter. They friends of the night, they've been here almost a whole summer. But now for the first time without the older brother. It would be dark, but the amusement park still. Ja, nå står jeg her på flotteutsikten med Bente fra Destinasjon Geilo. Hva er det egentlig jobben din går ut på? Jobben min går ut på å markedsføre Geilo, ja. Sommer som vinter. Ja. I dag har vi On Snow Festival, okay. Som går ut på å teste en del ski som kommer til neste år, ja. Hvor alle får muligheten til det. Ja. Vi står også og fremmer sommer-Geilo. Ja. Så det var mye stands og mye som skjedde nede i bakken der på Vestland? Det er mye som skjer i dag, ja. Ja. Flere sportsbutikker og Swix er her for å teste ut nye produkter. Ja, det er kjempegøy. Hva kan du kanskje si litt om, hvis du aldri har vært i Geilo før og du kommer hit for eksempel på vinteren? Er det noe annet å gjøre enn om for eksempel bare står i bakken og sånn? Det er, for det første så må du bare se deg litt rundt her. Det er jo fantastisk føre nå. Ja. Det er jo kommet 15 cm med nysene, og 20 til er det meldt neste uke. Ja. Andre aktiviteter, så er det jo, har vi noen eksempler nede etterpå, hvor ja. Du kan prøve deg på golf. Vi har sykling, og masse andre aktiviteter. Om sommeren da, hvis du kommer som turist på sommeren, hva er det Geilo har tilby da? De fleste som kommer hit om sommeren, de ønsker å gå i fjellet. Ja. Vi har Hallingskarve som dere ser som er tilbake oss, ja. Og Hardangervidda Nasjonalpark. Ja. Vintersesongen, hvor lenge har dere åpnet der? Vi startet fra november. I år hadde vi en veldig tidlig åpning, ja. Allerede andre uken i november. Ja. Og vi har åpnet helt til april. Ja, da sier jeg bare tusen takk skal du ha for at du gadd å stille opp på intervjuet her. Fint. Bare hyggelig. Ja. Ha det bra. The bringing of the king to this land. Till the land was all undone and darkened by such deeds. The hammer, the hammer, the heavy metal king. Yeah, King Stark. Yeah, the heavy metal king. The metal king.
metal kid. I murder you and laugh. I'm Barry Sanders slashing through the path. You a magician's assistant, I'm sawing you in half. You a heathen that rely on a beast. I'm a demon that defying, crucifying the priest. I shine over beats, a motherfucking beast on a mic. I'm a lion out the jungle, raw meat what I like. I bleed in the fight, Vinny like the taste of his blood. And I'll open up your stomach like the case of a slug. I'm faithful to drugs, putting metal plates in your mug. Dump your body in the motherfucking lake in a rug. Face in the mud, y'all create the facade that my people have exterminated. Hvor er du fra? Bergen. Du er fra Bergen? Russland. Russland, da? Er det mange, er det vanlig å dra liksom til Gjerdesen hvis du fra Bergen? Ja. Hvor langt det, cirka? 4 timer. Cirka med bil. Skal dere dra ut på bilen som paperski og sånn, eller er det bare å kose på hytta? Mest kosing, ja. Mest kosing, ja. I know you love the style. Loving it, loving it, loving it. Witness the Loop Troop Radio Theater of the Air. For the first time giving you live surround sound. Get your tickets, first act, folks gather round. Yo, live's a merry-go-round. Ja, nå står jeg her med Maria. Hun bor på Geilo og jobber her på Geilosport. Maria, hva synes du om at det så mye turister her på vinteren og sånt? Det veldig positivt. Det det Geilo lever av, så... Absolutt veldig positivt for Geilo. Ja. Det det. Er det sånn at du synes noen ganger det kan bli litt for mye folk, eller? Ja, til tider så kan det bli ganske mye. Ja. Sånn som i jul og påske så det ekstremt mye folk her. Of the indigenous, slave traded prisoners who gave up their seats for the well-paying visitors. Pro-life, pro-death penalty, don't like low. Ja, nå har vi akkurat vært i bakken, og gutta litt slitne. Så vi tenkte vi kunne ta turen hit til Dr. Holmes. Det et høyfjellshotell som egentlig ganske eksklusivt. Det også bowlinghall, egen bowlinghall. Og det har sånn skikkelig amerikansk diner. Klassisk restaurant og andre eksklusive restauranter og barer og egentlig alt man kunne ønske seg. Så vi tenkte vi skulle bowle litt og bare slappe litt. Sometimes it's better to bet on the better people. It's a cling to the myth, we all created equal. So they wallowing, swallowing alcoholic drinks and steaks grease, they hollering. It's hollering. The wheel of fortune spins. Spend a dollar of the common man. You want all the answer? Not now, but right now. Loop Troop Radio, don't touch the dial. We're taking over the station. Need your attention for cooperation. And yeah, that's right. Hvor du fra? Bergen. Alle sammen? Yes. Bergen, ja. Det langt ut eller fra Bergen? Ja, det 4 timer. Nei, det kan 3 timer på toget. Ja, med toget, ja. Det kan 4 timer på kjøret. Ja, ok. Ja, nå vi på bowlinga. Hvorfor det noen spesiell grunn til at dere valgte å komme hit på bowlinga i kveld? Ikke? Det egentlig, altså, på kveld. Du kan gå ut, liksom. Men vi har vært så mye ute, det synes jeg. Ja, det var det. Men nå skal vi ta litt rolig. Hva gjør du hvis du skal ta det rolig på Geilo? Ja, ikke sant. Nå skal vi leile på bowling, liksom. Da går vi på bowling. Ja, men det koset, da. Ja, på bowling. Det var litt sportig, ja. Ja, vet du om det skjer mye? Er det mye bra utenfor, altså? På Geilo? Ja, men... Det kan være det. Når du kommet? Forrige fredag. Forrige fredag? Du har vinterferie nå? Ja. Ja, stemmer det. Hvordan synes du det her? Gjerne morsomt! Ja! For the first time giving you live is a brown sound. We live when we die, draw the curse, put your hands.